Hawaii. Heter Thomas Espeland Karlsen, vokalist i Tiebreaker. I dag ankom vi ABC Studio 1 for å spille inn et av våre. Fire låter. Walking in Circles. Vi har arbeidstitler på de tre andre da. Two Minute Friends to Function. Shant igjen. Og Seige Heavy. Og vi gleder oss som en helt der. Dagen har egentlig vært ganske bra. Fikk stod opp i 11-tida. Fikk meg en god frokost. Kokte meg kaffe og litt en jævel å koke med kaffe, for å nevne det. Rista brød og så vann jeg Odda med oss for å få den siste finpussen på låtene. Vi tror, føler selv det sitter ganske bra nå, så vi gleder oss bare veldig til å komme i gang. Så det var en ære å få lov til å starte denne videobloggen her da. Dette er, kan jeg si, dag... Det er ikke dag 1, så jeg vil si dag 0,5. Pusen! Hvor er vi i dag? I dag er vi på meieriet og øver. Øver til? Øver til studio. Det er glett. Vi må reise til Hansen Studio for å spille inn tre låter, som dere får høre veldig snart. Det låter Eplefett, som vi sier i Tiebreaker. Det er intonering, altså. Ja, spytus. Min er veldig ung.